promise on the next concert, if anybody will take me anymore after all this drugs, I will try to stop with the drugs. Thank you.
Torbjørn, Mihai. Og Marina Sorohan med Øystein og Chauvet. Tusen takk. Tusen takk til Ole som... Og så vi ses neste gang, det 22. april, og så...